Aurlandsfjorden ute på pynten her, og så skal vi krysse over Sognefjorden mot Fimreite og mot Haukås flyplass, Sogndal sin flyplass. Nå kommer vi nærmere med oss denne rendezvouset mellom Nærøyfjorden og Aurlandsfjorden. Dette er jo da blant det fineste av fjorder. Her er det jo flust med turistbåter. Det er kanskje på en måte fasiten på akkurat fjords og Norge. Her ute møter da Nærøyfjorden Aurlandsfjorden, og inne i botten av Aurlandsfjorden ligger da Aurland, selvsagt, og så ligger Flom, og før der så ligger den utrolig vakre bygda Undredal, der de lager en sinnssykt god geitost, både hvit og brun geitost. Og rundt svingen her så er det oppe til høyre en utrolig gar som heter Stigen gar, der en kan overnatte og ete god mat, som ligger opp på platået opp fra Undredal. Vi ser så vidt Undredal inn til høyre, og 700 meter opp i lia ligger Stigen gar, og der serverer de god mat og overnatting. Det ser han på nabben oppe her, folk spaserer opp der. Høyre siden her, Stigen gar, der det er trivelig vertskap som heter Cunningham, tror jeg, og der kan en gå fjellturer, få god mat og overnatting, men ikke i år. For jeg var inne og så på hjemmesiden deres, så sesongen 2014 er fullboka. Men neste år så kan du besøke Stigengard. God hjemmelaget mat og fantastisk utsikt over Sognefjorden, altså innover mot Aurland og inn til nydelige Undredal, som jeg har besøkt mange ganger, og som sikkert kommer til å besøke igjen. Men nå snur vi nesen for å gå over Fimreite til Sogndal.
Ja. Ja, Ballestrand er det med håper som kommer ut i fjorden her. Han kommer ut her fra Erlandsfjorden. Så går jo da Sognefjorden selvsagt videre innover, helt inn til Årdal og inn til Skjolden. Vi skal kikke litt utover mot vest, før vi da svinger over Fimreite og inn til Haukåsen flyplass. Men når vi ser nå innover Sognefjorden mot venstre her nå, så vil vi jo da se Hermansverk og Leikanger, og om et litt øyeblikk så vil vi se Hella, Draksvik og Balestrand, og der går jo da fjorden inn til Fjærland. Den kommer vi nok til. Når vi flyr opp Jostedalsveien, og flyr opp på Sundnipa, som ligger da på Jostedalsbreen. Vi flyr da inn til Haukåsen via Fimreite. Og ute i fjorden her sto det da i 1184, en av de store slagene i vikingtida, da kong Sverre vann over de gamle adelsfolka som styrte landet den gangen. Og han slo da kong Magnus Erlingsson og vært kong av Norge i 1184. Siden den gangen har det vært relativt rolig her inne. Men da ser vi utover forbi Hermansverk og Leikanger ute vakre Balestrand med snøkvite topper oppå. Og der ligger jo også
det berømte Kviknes Hotel. Nå ser en Balestrand. Det også en fantastisk plass å reise til. Vi sikter oss inn på landing på Sogndal flyplass. En nydelig Balestrand da. Og vi ute i Sognefjorden også, ut til Solund og Skjerjehamn. Vakkert, her kan en jo fly rundt i dagisvis. Vi skal inn mot Haukåsen, der det ligger flyplass, og der var flyplass her siden 1971. Den ligger 500 meter over havet og har en av de flotte innflygningene i landet. En av disse mange små flyplassene som kom på 70-tallet, som gjorde at folk her inne da kan i dag fly direkte til Oslo, og til Bergen, og til Sandane, og til Ørsta og Volda hvis de vil det. Og det skal være et lite program på flyplassen i Sogndal som vi skal ta del i. Folk har møtt opp med, etter det jeg har skjønt, lokal mat og lokalproduserte godsaker fra hele Sognefjordnes. Gammelost går det rykte om. Som er på en måte rett at med flyplassen, og det er da garen til Jomar Haukås. Og her kan du bo i hytter, han har til og med en flott dam der du kan fiske laks, tror jeg. Og i åsen oppe for flyplassen så tilbyr han hjortejakt. Og her er det mange kjente personer som har vært og feriert i Jomar. Den mest kjente er kanskje Abramovic. Den kjente Chelsea-supporteren Roman Abramovic. Og vi skal få være med og fly inn til denne spektakulære Haukåsen flyplass, Sogndal sin flyplass. Sogndal skal vi ta en tur innom når vi har hatt en stopp her. Her ser vi da på høyre siden dammen til han Jomar. Den har jeg faktisk gått og fisket en gang. Da flyr vi inn til Haukåsen, lufthavn, 500 meter over havet, midt i kryssningen av alle de vakre fjordene som går i alle kanter her inne i Sogn.
Da er vi klar for første flyplassstopp i dag. Vi skal stoppe på Haukåsen, Sogndal sin flyplass, og se hva de har stelt i stand her på denne reisen Fly med oss. Du kan gå inn og se alt dette på nettet, og ikke minst Facebook-siden til TV 2.